Støymusikk er musikk der tradisjonelle musikalske byggeklosser som rytmikk og harmonier gjerne forkastes for en ren lydlig tilnærming. I støymusikken så er ofte lydobjektet elektronisk bearbeid, ofte tatt så langt at lyden vrenger og lydobjektet endrer fullstendig karakter. Det er vanskelig å bruke tradisjonelle kvalitetsparametre på støymusikk da improvisasjon, intuitiv lek, og eksperimentering og feiling gjerne har like stor musikalsk verdi som tekniske ferdigheter. Støymusikken er nok den mest anarkistiske formen for musikk, da det destruktive ofte er brukt som skapende kraft. Man må bryte ned for å kunne bygge noe nytt.